I en verden ikke langt fra vår, I en by som kunne vært din eller min, to uvanlige venner på vei mot et helt spesielt møte som vil forandre alt. Dr. Proctor? Mine damer og herrer! Hva eksplosivt? Fantastisk! Luktfritt! Og ufarlig! Gjør dere klare for Dr. Proctors prompepulver. Det en fantastisk oppfinnelse. Et prompepulver som ikke lukter noe. Kan liksom ikke bruke det til noe. Selvfølgelig kan det brukes til noe. Perfekte forhold. Fri luftgjennomstrømning gjennom anus. Hullet. Ok, Lillebulle, du klar? Vi stjerte pulver fra den rødhårede dvergen og fiselyset. Bare se! En stor tørn I ræva, jo! Vi skal på et aldri så lite hjemmebesøk. Hjemmebesøk? Ja, vi skal foreta et aldri så lite uttak. Uttak? Men herre, gi meg for noen pottetette unger, da! Er det ikke fascinerende å tenke på hvor vellykket du kan bli av å stjerne? Dr. Proctor, de har siktet for å ha spredt et illegalt pulver her. Stopp! Blant barn I nærleiken. Hold fast på såpestykket i dusjen, doktor. Prompepulver? Dette var eneste sjanse. Fri den dassen, Bulle. Dr. Proctors prompepulver? Hvor går det med hjelma? Har du begynt på hockey også nå? Hvis det noe sånn medlemskontingentgreier, så får du ta deg av sparegrisen din, altså.